Dette pattegrisen spesial. Det en variant som jeg har brukt av pattegrisen. Jeg liker litt bling i fluene. Har bindet denne her på en krok 4, partridge, shrimp hook. Her det litt variabler fra originalmønstret, blant annet shellbacken på toppen her. Hjemmelagde øyne, det kan du bruke. Jeg har brukt litt crystal flash som antenner. Dette her en flue som fungerer hele året, folkens. Men jeg vil stri nå spesielt godt i de kalde månedene. Så følg med nå og lær hvordan jeg binder denne flua. Hei, velkommen til videos on fly fishing. Ny bindebeskrivelse. I dag skal jeg lage pattegrisen spesial. Sånn jeg lager den. Fortell litt om materialene først. Og kroken. Kroken denne her. Jeg bruker type Salmon Pink dubbing i kroppen på den. Og jeg bruker Crystal Flash som antenner. Oransje. Og munndeler så bruker jeg Tilduck. Og jeg bruker en fluorescent oransje 8-0 tråd fra Semperfly, Vaxxed. Og jeg bruker oransje flatbraid i ryggen. Og så har jeg en liten tøft med rosa UV-dubbing foran, for å lage en liten hotspot. Og selvfølgelig har jeg litt bly i kroppen da, for å få den litt ned. Og selvfølgelig, pattegrisen kommer jo ikke unna. Du må bruke en sånn nakke som det her da. Speinakke. Det en silver. Da begynner jeg først med å binde inn en tilfjær. Og da har jeg egentlig tatt ut den her. Måten jeg gjør det på nå. Nå surrer jeg med dere. Ja, selvfølgelig så skal jeg begynne med blytråd. Gå helt rundt for meg her. Skal vi se. Sånn. Kjør en 5-6 sånn da. Det pleier å holde. Og så fester jeg en bindetråd. Drar det inn foran. Og legger den rundt, sånn. Slik, sånn. Kanskje ta så. Skal vi se, jeg tror jeg flytter den litt mer bort, sånn. Der. Sånn, der får den litt mer midt på. Nå klipper vi av. Og nå skal jeg binde inn tilfjæra. Og måten jeg gjør det på, det å bare blottlegge fjærstammen her i midten. Napper nå. Ta vekk all den tøften bak her. Sånn. Så drar jeg. Trenger jo egentlig ikke alt det her. Blir litt voldsomt. Så legger jeg bare en sånn. Så binder jeg den inn. Da får du egentlig bare med deg fjærefibrene. Sånn. Klipper av. Nå skal jeg binde inn litt oransje, litt rosa hotspot. Lager en liten noodle med den. Sånn, legger den dobbelt. Klipper av. Så blir det en sånn lite rosa punkt oppi her. Kanskje ikke nødvendig, men jeg har liksom trua på det da. Og så det å dra et par fjær av den nakken her da. Nå tar jeg ned her.
Vi får ikke av de aller lengste fjæra. Sånn. Så napper jeg løs et par stykker, for jeg skal ha inn til kroppen også. Ok. Og den første fjæra, den skal bindes inn i spissen. Jeg drar av alt det fluffet bak her, det kommer jeg aldri til å bruke likevel. Sånn. Så blottlegger jeg fjærstammen her. Prøver å dra fibrene bakover sånn. Så prøver jeg å kleppe av. Så det er litt... Der. Fester den inn. Binder, fester godt. Sånn. Så tar jeg hackerklemma mi, hvis jeg nå finner den. Den har jeg jo sikkert rotet vekk. Og det hadde jeg nesten gjort, men det er lov. Jeg synes det er greit å bruke hackerklemme. Sånn, fukter fingrene litt. Drar fjærfibrene bak. Tette tørn. Hand over hand, som det sier på amerikansk. Sånn. Dette er... Så pattegrisen er jo en forholdsvis tidkrevende flue å lage, da. Men når du får treninga på den, så kan du jo begynne litt raskere. Du kan ikke bruke halvtime på denne flua her. Det er klart litt sånn tread control og håndtering av fjær og fibre, det må du jo kunne da. Her har du jo bindet inn, her bandt jeg inn noen fibre, ser du. Det kan du dra ut sånn. Sånn, så skyver jeg de fremover mot kroken. Sånn. Jeg sier fremover, for det her er jo fremover på flua. Det her munndelen er og øynene skal være. Ok. Så binder jeg inn en liten jeg pleier å ta en liten tuft med dubbing nå. Lager jeg kule. Og så skal jeg ha antennene på. Liker å ha det sånn, for da spriker antennene litt ut til siden. Der. Kan for så vidt ta enda litt til. Det er basen også for øynene, kan du si, også. Som gjør at øynene spriker litt fra hverandre, da. Der. Så tar vi crystal flashen. Ligger den lengste, skal jeg vise dere her, skal jeg se. Har den lengste bortover her. Dra den fram, så ligger den på andre siden. Da har jeg bindet inn begge sine, og så klipper jeg bare av her. Da var den på plass. Sånn. Og så... Skal jeg da ta øynene, og da bruker jeg disse her. De glemte jeg å vise i sted. Det er altså hjemmelagde øyne da. Laget ut av tusj og lun hardhead, og mono da, som er svidd igjen, ikke sant? Så får du kule. Fester jeg inn sånn. Oi, det øyet her var ikke helt 100, folkens. Tror jeg spanderer et litt annet et. Det var en liten støpefeil. Så har jeg flere hjemmelagde øyne her, så jeg har litt sånn nok å ta da. Det er liksom når du lager ting selv da, så blir det jo litt ujevnheter på det, kan du si. Det spiller ingen rolle da. Det er liksom det som er litt skjermen nå, at det... Det er hjemmelagd, sånn synes nå i hvert fall jeg. Så
begynner litt helt oppåt. Og så kan jeg dra den enden der. Da får jeg den. Så kan jeg klippe av her. Så fester jeg inn den enda bedre. Så legger jeg over på andre sida. Gjør det samme der. Begge sidene. Helt opp til klumpen. Og drar i enden. Oi sann. Den var litt sånn. Ja, som jeg sa. De er jo ikke helt like. Der. Og så liker jeg å ta en liten sånn pannelugg over her. Og da tar jeg en det her er noe Salmon Pink EP Fiber som jeg har liggende. Det her er ikke nødvendig, men jeg liker det da. Sånn. Og så klipper jeg av. Får den liggende litt over øynene der. Yes. Da er det på tide å binde inn ribben. Og da bruker jeg den ribben her. Jeg sa jo heller ikke det i stad. Det er 0,2 mm Semperfly Gold Wire. Så drar jeg ut litt her. Sliter av. Og binder den inn. Surrer godt fast. Så ikke han detter ut. Det er jo litt kjedelig da. Sånn. Og så er det på plass med fjæra. Det tar vekk den fluffen der igjen. Trenger ikke den. Og klipper av den ytterste her. Binder den inn på undersida. Sånn. Fester den godt. Så dubber jeg kroppen. Da skal jeg lage en forholdsvis tjukk kropp. For som sagt så skal jeg børste ut en del av dette her. Det er ikke så nøye om denne kroppen her blir litt ujevn, ikke fullt så tapert eller sånn og sånn. Det ordner seg under marsjen. Skal vi se. Men for syns skyld da, så kan vi jo prøve å tapere litt da i hvert fall. Ikke det blir seans helt morgenen ut. Der. Ok. Da er det fram med hackerklemma igjen. Og binder inn. Prøv å finne fjærstammen oppi det her spei virvaret her. Og så er det bare å hackle det bakover. Hekle. Sånn. Og vi bakover. Par turninger der, og så rundt med tråd. Og der sitter den. Klipp av. Sånn. Da lærte jeg av kloka skade i stad at jeg ikke skal bruke hackerklemma på ribben. Så nå skal jeg binde inn ryggskjoldet, og da setter jeg den flatbladen inn den veien. Og fester inn. Og så legger jeg en dobbelt. Men først så prøver å egentlig også bare greie mest mulig av fibrene vekk. Sånn at ikke jeg binder ned altfor mange. Så legger jeg den dobbelt over sånn. Der, vet du. Så tar jeg da ribben min. Og vikler av. Fram og tilbake.
Så er det fram med min gamle tannbørste. Sånn. Og oppimellom, samtidig som du bruker tannbørsten for å unngå at du binder inn for mye av disse lange, fine, vispige fibrene her. Og så opp igjen. Nå hei og hå. Det blir flua det her også. Originalmønstret på det her bruker ryggskjold av Epifiber. Veldig lik det som jeg brukte helt foran. Men fordi dette er en spesial, så kom jeg unna med det. Si, og kanskje ikke dubbingen er helt riktig, eller, men det tror jeg faktisk. Jeg tror det er den originale pattegrisdubbingen. Men jeg kan kalle det en spesial. Så er det bare å helikoptere hele ribben av. Og så er det å lage et lite hode her. Med den fluoriserende oransje tråden. Som også blir et lite hotspot bak her. Og så bruker jeg vipfinishen min. Fra Stonefall. Elite vipfinish. Sånn. Der. Og klipper av. Pynt litt her. Så fant jeg ut, etter å ha bindet noen av de her, det blir faktisk finest hvis jeg klipper av litt foran her. Sånn. Og så tar jeg dubbingnåla mi og rifser opp litt av det her. Litt av det her. Så blir det litt rufsete, ja. Og da, vet du, kommer my trusty petite comb. Rufse. Der, se på det her. Det blir jo så fint. Skal vi se. Pass på så ikke rufser alt for mye. Sånn. Så greier jeg det fremover. Like that. Kan også bruke litt fukt. Dra dette frem. Sånn. Nå skal vi gjøre noe som egentlig kan være litt greit. Se, det er kommet en liten sånn stray fiber her. Jeg kan bare klippe den for det. Nå skal jeg ta litt lun hardhead pearlescent green. Listen litt. Den her er jo litt flash og bling. Ja, det blir kanskje smør på det berømte flesket, men skal vi se. Legger vi en liten dab opp på dette her. Dette her trekker jo inn i braiden og gjør at dette her blir solid og fint. Yes. Der har hun altså. Dette er pattegrisen spesial. Bundet av meg. Disse fluene selger jeg også, så kom gjerne med bestillinger. Dette her er en flue som, ja, det trenger egentlig ikke noen presentasjon. Det er en, pattegrisen er en fantastisk god fiskeflue. Og en search pattern også, så det med alt det blinget som er på her nå, så må jo dette fange fisk. Ok, da takker jeg for meg og ønsker dere velkommen i neste video, og abonner gjerne på kanalen min. Hei då!